Sula, take two. Smygandes grått på en kjøkkenbenk kommer ho Sula. Leite seg fram til kalenderen, og jo da det stem. Skyen er nådig og trekker ikke før. Det som nå skjer klokka 12 rett i sør. Nå skal vel kaffen smake når sola er kommet tilbake. Flaggen skal heises og ungene får fri fra skolen. Og læreren dem kan få lov til å pjuske seg hjem. Tavle og kritt er det ingen som vør når sola står opp klokka 12 rett i sør. Nå skal en fridag smake når sola er kommet tilbake. Og ute på fjorden han Arne han jakta på skreien. Ho Birgitte sett heime, ho drefta med nyspunne garn. Det bles ut i havet og skyen slår sprekk. I kjekkerten ser ho en venkende prekk. Nå skal vel fisken smake når sola er kommet tilbake. I fire minutter i morgen så har vi ho fem. Alt det vi tenker på, alt det vi gjør, farges med fra nord av sol ifra sør. Livet nå skal det smake når sola er kommet tilbake. Ja, livet nå skal det smake når sola er kommet tilbake. Hehehe.